Bente her. Velkommen til Aronsløkka skolebibliotek Bokturs. Jeg ute og går med en liten tur, og da kommer jeg til å tenke på en bok som jeg har I bokhylla hjemme. Som også om en liten kar som ute og går tur. Og hva man kan finne når man ute og går. Og nå som det snart ordentlig vår, og snøen smelter, så kommer man til å finne mye rart under snøen. Men jeg tenkte jeg skulle fortelle deg litt om Bosse. Og det han finner ute når han ute og går. Boka skrevet av Sven Nordqvist, og det han som har tegnet tegningen I den også. Og den helt fra 1988, så det en ganske gammel bok. Men jentene mine synes den var ordentlig morsom. Så får vi se da, hva du tenker, og hva du kan finne når du ute og går, og hva det kan brukes til. Du har kanskje hørt om Gubben og katten. Sven Nordqvist har skrevet og tegnet til de bøkene også. Og de bøkene har vi på biblioteket, I hvert fall ja, noen av de. Men den boka du skal få høre nå, den bare hjemme I min bokhylle. God bok! Bosse ute og går på veien. Egentlig leter han etter bringebær. Men I stedet finner han noe han aldri har sett før. Han stanser og ser og spør seg selv. Hva det for rart som ligger der? Slike ting pleier ikke å ligge på veien. Han lurer på hvor det kommet fra og om det kommer flere. Bosse ser seg rundt. Men det kommer ikke noe mer. Bosse griper tak I de øverste pinnene. De passer helt til å holde I, tenker han. Da skal man kanskje sette føttene på de nederste pinnene. Hjelp, den velter! Best å la den ligge som den ligger. Det går I alle fall an å henge luen på en av pinnene. Og så gjør han det. En munter mann med mange hunder kommer gående. Bosse sier, «Kan du, som har så mange hunder, fortelle meg hva dette for noe?» «Ja, det jo en stol», sier mannen. «En stol? Hva en stol for noe?» «Du vet vel hva en stol det? Du har sett på vel, og lener ryggen mot.» Og ikke sitte på gulvet med, ler mannen og går videre. En stol til å sitte på, tenker Bosse. Det har jeg aldri hørt om. Og å lene ryggen mot. Jeg pleier mest å sitte på bakken eller på en stubbe. Han setter seg på stolen. Da kommer Speedway på racersykkelen sin. Hei Speedway, jeg har funnet en stol, sier Bosse. Den kan man lene ryggen mot og henge luen på. Du kan få henge luen din på en pinne du også, hvis du vil. Ler Speedway. Du sitter jo helt tullete, bak, frem og opp ned. Du må jo snu stolen. Så dum du Bosse. Speedway starter sykkelen igjen og durer videre. Jeg vel ikke så veldig dum, men jeg har jo aldri sett en stol før, mumler Bosse. Han snur stolen og prøver igjen. Da skal det altså være sånn. Nå sitter jeg ganske godt og støtt. Tenker Bosse. Og så blir den med når jeg går. Det en tamestol. Den kan jeg ha når jeg skal I selskap, og det står på innbydelseskortet. Tamestol. Da kan jeg holde pakken I den ene hånden, og blomstene I den andre. Nå kommer jenta virvelende. Hun tripper og flakser og svinger seg rundt og kniser. Hei, jenta! Roper Bosse glad. Jeg har nettopp funnet en tamestol. Den kan jeg ta med I selskap. Det en veldig fin stol, men ikke særlig god etter en stund. Så dum du Bosse, kniser jenta. Du vet jo ikke engang hvordan man sitter på en stol. Det en helt alminnelig stol som du har satt opp ned. Bena skal ikke vende oppover, men ryggen opp og føttene den. Man skal sitte på setet og ikke på bakken, forstår du vel? Fliring og knising og vips, så hun borte. Bosse velter seg rundt. Han blir liggende og grubler og kjenner etter. Hun pleier alltid å ha rett, tenker han. I alle fall ler hun alltid av meg. Kan hun ha ment noe sånt? Men det kjennes ikke riktig. Hun forklarer så fort og slurvet, bare danser og virvler forbi. En lang mann med radio stanser og ser på Bosse. Så rart du sitter, ung mann, sier han. Har du forsøkt å sette deg fra undersiden og har blitt sittende fast og har falt over ende? Eller har stolen angrepet deg bakfra og slengt deg I bakken? Det en tamestol, en selskapsstol, tror jeg, sier Bosse. Jeg var glad for den en stund, men så kom den jenta og lo, så nå vet jeg ikke lenger hva jeg skal tro. Du sitter helt galt på den, Bosse, sier mannen.
Jeg skal stå på alle fire bena og med ryggen opp, og du skal sitte på setet på den andre siden. Han peker og forklarer. Bosse forsøker å gjøre som mannen sier. Hva mener du med på alle fire? Jeg kan vel ikke både sitte og stå samtidig? Mannen ler. Jeg vil ikke påstå at du dum, Bosse, men jeg har sett dem som flinkere til å sitte. Det stolen som skal stå på alle fire. Du skal sitte på baken, på setet. Jeg ikke dum, sier Bosse bestemt, men jeg har aldri sett en stol før. Ikke det? Ja, da skal jeg vise deg. Sånn skal den stå. Sånn skal man sitte. Og radioen, den har man på fanget. Bosse setter seg på stolen. Radio? Jeg har vel ingen radio, tenker han. Men nå sitter jeg i alle fall som han sa. Det kjennes ganske bra, som å sitte på en stubbe. Stolen står støtt, men jeg når ikke ned til bakken. Det jo fint hvis det vått på bakken. Ellers det ikke særlig fint. Kan jeg nå være helt sikker på at dette en stol, og at det sånn man skal sitte på den? Hvorfor skal man ha en radio på fanget? Der kommer en dame, tenker Bosse. Jeg kan jo spørre henne om dette riktig. Hei, dame. Synes du jeg sitter fint på denne stolen? Ja, jeg synes den ser kjempefint ut. Så flink du og så fin stol. Så kjempeflink du Kjennes det kjempefint? Jo da. Nok så kjempefint, men jeg har ingen radio. Men det kan du jo ønske deg til jul. Det går sikkert kjempefint. Noen damer går det ikke an å stole på, tenker Bosse. De synes at alt kjempefint. Det best å prøve igjen. En mann med mange bukseseler stanser straks da Bosse roper. Se, hvordan jeg greier å sitte på stubben min. Det der ingen stubbe. Det en stol, sier mannen strengt. Sitt ordentlig. Reis opp stolen. Oppfør deg som folk. Ikke lek med dyre stoler. Ja, dette må altså være helt galt, tenker Bosse. Bosse reiser opp stolen igjen og setter seg. Han tenker, folk lager min språk når jeg sitter sånn, så det nok riktig, men jeg får prøve en gang til for sikkerhets skyld. Der kommer fiskeren. Hei, fisker! Hei, Bosse! Ser du noe som ser rart ut? Nei, sa fiskeren. Her sitter jeg på en stol. Jeg ser det. Pen stol. Er den din? Ja, «Sitter jeg pent også?» spurte Bosse. «Jeg kunne ikke vært bedre. Du en mester i å sitte, Bosse!» «Ja, det nok sånn det skal være», tenker Bosse. «Dette en stol, og det sånn man skal sitte på den. Det ikke nødvendig med noen radio. Ikke noe annet heller. Nå vet jeg det.» «Da kan jeg gå videre.» «Lurer på hva som ligger der?»